bare 21 år, men har allerede rukket å ta medalje i VM og gull i OL. På kort tid så er hun blitt en folkefavoritt og en dame vi er veldig nysgjerrig på. Nugati. Småtrolla med sukker. Ja, power, vet du. Pumpe igjen i dagsbyen, så blir den sterk, da. Ta vel imot Therese Johaug. Velkommen til oss. Takk for det. Og først og fremst gratulerer med OL-gull og stafettseieren i Lahti på forrige helg. Jo, i morgen så er det Kollen, tremila og sprint på søndag. Hvordan blir det for deg nå å gå foran et norsk publikum? Nei, jeg gleder meg utrolig mye til å gå Kollen tremila. Det har hele tiden vært historie og veldig spesielt og godt der. Og jeg gikk der for 2 år, så det løypa var smekkfullt til folk, så det blir utrolig moro. Det er jubel hele veien der. Mm. Ja, det er folk springer overalt, og det er liksom sånn, de sperrer deg nesten når du går, vet du. Ja. Det er sånn her, du kommer sånn folkestim, og så bare går du utover. Så. Du har blitt utrolig populær siste tida. Under OL så var det, du var den utøveren som flest nordmenn søkte etter på nettet, foran både Northug og Marit Bjørgen, altså. Hvordan forholder du deg til det? Nei, det er ikke noe jeg går og tenker på eller noe sånt. Nei, jeg er bare den jenta. Jeg er bondeknøle fra Dalsbygda, skulle jeg si. Nei, det er ikke noe jeg går og tenker på. Jeg er bare den jenta jeg er, og da, ja. Men hvordan, merker du at det er mange som liker deg, da? Nei, jeg har jo fått noen venneforespørsler på Facebook, men det er jo bare koselig. Ja, hvor mange har du fått, da? Det har vi begynt å nærme seg 3-4 tusen. 3-4 tusen, ja. Og jeg antar, det er ikke dine nærmeste venner, de 3-4 tusen. Nei, jeg kan vel ikke akkurat si det. Hvor mange av dem er gutter, da? Vet du det? Nei, jeg har ikke vært innpå og sjekket så veldig ofte, men jeg tror det er en del gutter, ja. Jeg tror det. Og jeg tror veldig mange lurer på, Therese, om du har kjæreste. Ja, nei, da er det dessverre ikke gutt, så det... Du var ikke det? Fortsatt åpen, nei da. Som du sa, du kommer fra Dalsbygda i Os kommune. Mm. Der bor det 500 innbyggere. Hvordan reagerer de på suksessen din da? Nei, når jeg kom fra Vancouver, sånn 3 på natta, så når jeg kom kjørende til Dalsbygda, så jeg det var fakler oppover hele gardsleet. Og det sendtes opp fullt av raketter, det var kaker, det var blomster, det var sang, det var... Og liksom fullt av folk på gården, både slekt og venner og familie, som hadde stilt opp liksom og tatt imot meg. 3 om natta, altså? Ja, ja. Altså. Så jeg setter utrolig stor pris på at de støtter meg uansett. Altså, når det går bra, så er de der, men når det går dårlig, så kommer de og klapper meg på skuldra. Du vet hva du er god for, Therese. Vi synes du er herlig jente lel, liksom, så... Det er noe jeg setter virkelig pris på. Vi har også sett deg mye utenfor skisporet. Du har blant annet jobbet som modell, både for klær og for smykker. Hvordan synes du det er? Jeg har fått en del forespørsmål om å stille opp og sånne ting, og jeg synes at det er utrolig godt å vise en annen side til meg selv. Da. Det er litt godt å... Jeg er ikke bare langrennsløper Therese Johaug, men jeg er jente også, som alle andre, og det er moro å bli fremstilt som litt annerledes i forhold til den der... tight skidressen med snør og tårer og det liksom, ja. Og, så det, jeg synes det er veldig moro. Men du er ikke av de verste med snør, synes jeg. Nei, det er ikke. Men når du er med på disse tingene, er du redd for at folk skal liksom forbinde deg mer med sånt enn at du er god på ski? Nei, det er ikke. Jeg er med på det jeg synes det er moro, og da får folk tro hva de vil. Jeg synes å er med på det jeg liker best. Mm.
Du, det jo første gang du hos oss, Therese, og vi, derfor har vi lyst til å bli litt bedre kjent med deg. Derfor vi har dratt fram en god, gammel selskapslek, nemlig nøtt eller sannhet. Ja. Du klar? Ja. Da spiller vi nøtt eller sannhet med Therese Johaug. Nøtt eller sannhet? Du ser litt spent ut. Ja, nå jeg spent for å si det sånn. Det fungerer jo på følgende måte. Vi stiller deg et spørsmål. Du har to valg. Enten svare sant på spørsmålet, eller da gjøre en ting vi har bestemt, som vi kan garantere er ganske flaut å gjøre. Ja. Foran både publikum her og seerne der hjemme. Tar du utfordringen? Ok, vi skal til første dilemma. Vi snart stiller første spørsmål. Men hvis du velger nøtt på denne her, så må du gjøre følgende. Vi har en pianist klar her til deg. Så må du gripe den mikrofonen og synge I will always love you så pent du bare kan. Ok. Whitney Houston har gjort den bra. Vi forventer like, like godt av deg. Ja. Ok. Så har vi første spørsmål. Dere er 6 jenter på landslaget. En av dere helte gammeldansk oppi drikkeflasken til treneren deres, Egil Kristiansen. Han vet fortsatt ikke hvem det er. Han vet ikke hvem som gjorde det. Spørsmålet er da, hvem var det? Ja. Velger du nøtt eller sannhet? Ja, da må jeg krype til korset og velge sannhet, tror jeg. Ok. Da er vi spent. Hvem var det som fylte drikkeflaska til treneren med gammeldanska? Det var nok godeste frøken Johaug og frøken Kristoffersen. Det var du som gjorde det, ja. Du var med det, da. Hvorfor gjorde du det? Nei, det var for å ta hevn, for at de hadde tatt og teipet doen vår med plastikk, så ikke vi så når vi skulle på do. Så da var jeg på lag. Sånn gladpack? Ja, ja. Og det var liksom, det var ikke sånn fort gjort, det var nøye forsørt, både teip, skikkelig sånn, ja. Han fortjente gammeldansk, ja, Therese. Ja, han gjorde det, rett og slett. Ja. Bra jobba, Therese. Du slapp en fløy opplevelse nå. Men neste spørsmål. Hvis du da velger nøtt og ikke sannhet her, så må du danse mellom disse gutta her. Mellom her til den låta her. Barbie, let's go party. Ok. Det er en mulighet. Ja. For å si sånn, det er opp til deg. Ja. Ja. Og her kommer spørsmålet. Hvem vil du helst date? Aksel Lund Svindal eller Petter Northug? Velger du nøtt eller sannhet? Ja, jeg danser ikke, så da sier jeg sannhet. Da er vi spent. Du velger sannhet. Hvem er det? Aksel Lund Svindal eller Petter Northug? Det må nok bli Aksel Lund Svindal. Det må det? Ja. Hvorfor det? Ja. Ja. Hvorfor det? Nei, han er jo en knakende kjekk kar, da. Flott idrettsutøver. Flott idrettsutøver, det er sant. Ja. Ja, du klarer deg bra. Klarer deg veldig bra. Siste spørsmål. Hvis du velger nøtt på dette spørsmålet, så må du da se rett inn i kamera. Det kameraet der. Og så må du rett og slett lese det som står på skjermen der. Du får ikke vite på forhånd hva som kommer til å stå på den skjermen der. Eller du må svare på dette spørsmålet. Ja. Vi... Du, vi så nemlig at du fikk en tekstmelding i sted, da du satt på sminkerommet. Og da rødmet du veldig, og så puttet du telefonen litt sånn kjapt nede i rommet. Hvem var den tekstmeldingen fra? Og hva sto det i tekstmeldingen? Vi kan minne om nå at det er ganske flaut det som står i skjermen. Ja, ikke sant? Ja. Jeg må ta nøtt. Du tar nøtt? Ja. Du er helt sikker? Ja.
Helt sikkert. Okay. Og dette gleder jeg meg til. Oi, oi, oi. Og dette blir bra. Ja. Dette vi gjør oppmerksom på at Therese vet ikke hva som kommer til å stå her. Nei. Du skal få litt, kan vi få litt musikk? Ja. Vær så god, Therese. Hei alle sammen. Jeg heter Therese Johaug, og jeg vet hva dere tenker nå. For noen fantastiske, vakre øyne hun Therese har. I morgen er det 3 miler i Kollen, og jeg sier deg en ting, Marit. This town ain't big enough for us, for the both of us. Ja! Det er bra, Jamma. Du, lykke til. Utrolig koselig at du kom. Takk for lykke det. Lykke til i helga i Kollen. Veldig koselig å komme hit. Stor applaus til Therese Johaug. Vi er